Hallo og velkommen til en ny episode av podcasten Level Backup. Og dere lurer kanskje på om Carl nå har perfeksjonert hans parodi av meg, men nei da, jeg er tilbake igjen. Frida er tilbake! Ja! Back, yes! Jeg hadde faktisk tenkt å ta den samme introen før du gjorde det. Jeg tenkte å si liksom at jeg er ikke blitt så flink, men det er vel nesten. Ja. Nei, så jeg... så hyggelig, Frida. Ja, det er kjekt å være tilbake igjen. Jeg har jo vært vekke i, det er vel en måned siden sist jeg var med på en podcast nå. Så jeg håper ikke at jeg har glemt alt som er med da å lage podcast. Jeg har jo en tendens å glemme hva rekkefølge ting er i, sånn at vi får se om dette her går helt skjeis i dag. Det går nok bra, og i mellomtiden så har du fullført masteroppgaven din. Jeg har fullført masteren min. Jeg er ferdig utdannet. Eller jeg kan ikke akkurat si jeg egentlig har fått, jeg vet ikke om jeg egentlig har fått graden min før jeg har fått karakteren på masteren nå, som viser at jeg faktisk har fått det til, men jeg liker selv å kalle meg sivilingeniør nå da i hvert fall. Så det er viktig at jeg har en ring som viser det. Så da har jeg veldig bra altså. Ja. Så jeg er fornøyd. Jeg har nå den siste veken bare gjort ingenting. Jeg har bokstavelig talt gjort ingenting. Jeg ligger på sofaen, sett på serier og film. Og det er da jeg har klart å karre meg selv til å gjøre. Det er så deilig da, etter at du liksom har hatt en sånn lang stressperiode, og bare ikke gjøre en dritt. Det er så herlig. Det er egentlig ganske fint. Så må jeg legge til at savnet har jo blitt dempet noe av at det har jo vært som om du har vært her. Carl har jo tatt dialekten din helt på kornet. Ja, ja, jeg må jo si da, bare sånn for å ha det on the record, så jeg synes dialekten din er veldig fin. Den er bare vanskelig. Jeg har full forståelse. Ja, jeg er egentlig helt enig. Jeg har full forståelse for at jeg har en vanskelig dialekt. Jeg synes du har gjort et... Det var i hvert fall... Jeg har innsett at jeg ikke har hørt den nyeste podcasten, men jeg synes i hvert fall det første forsøket ditt var et bra forsøk, selv om du hadde tre... Ja. Tri har jo blitt en liten sånn der meme, men ellers så synes jeg det. Jeg synes du gjør en god innsats og et godt forsøk. Takk, takk. Ja. Nei, jeg fortalte på stream hvorfor jeg sa Tri. Og det er jo fordi jeg har to Stord-referanser. Det er deg, og det er han som vant Paradise Hotel i fjor. Og han som vant Paradise Hotel i år. Han sa Tri, så jeg blanda de to. Det var det som skjedde, så det er fort gjort altså. Sånn går det når du tar alle dine kulturelle referanser fra Paradise Hotel, Carl. Ja, men det er utrolig hva du lærer. Det er skjeis, altså. Ja, det er bare så, bare jeg klarer ikke å blande dem. Så går det fint. Ja. Men vi er i hvert fall tilbake som vanlig, akkurat i rett tid til å spille inn siste ordinære podcast før vi tar sommerferie. Ja, det er bra at vi får liksom en siste med The Gang Back Together. Ja, ja. Nå blir det jo noen uker sånn semiferie. Du kommer til å jobbe litt, Frida, og Nick kommer til å jobbe litt, så det kommer til å komme ting, og det er også noe ferdigprodusert ting som vi kommer til å legge ut i juli. Blant annet så har vi laget en spesialepisode av denne podcasten på Desikon. Det har vi. Forrige helg, så den kommer da neste uke. Litt intervjuer med de som har skapt og drevet Desikon og deltaker og Q&A fra scenen og litt sånne ting. Og det var jo det siste året til Desikon, i hvert fall med de som arrangerer det nå, så holder det liksom døra på gløtt for at det kan fortsette hvis noen andre er interessert i å ta over, tror jeg. Men i hvert fall sånn som det ser ut nå, så var det siste gang det var Desikon. Så det ble jo litt sånn avsked med en institusjon i norsk nerdeflora. Ja, det er litt vemodig, altså. Hyggelig at dere hadde mulighet til å være der. Det var kult å få det med seg en siste gang. Mm. Jeg har jo følt de siste årene at jeg kanskje har begynt å bli litt vel voksen for å være deltaker på Desikon. Det er jo veldig mye folk mellom 14 og 20 som er der. Men det er så koselig, hele den stemningen. Det er bare å se folk som... Alt mulig forskjellige folk bare blomstrer på et sånt sted. Så det kommer jeg til å savne hvis ikke det kommer et stort Oslo-kon som tar over. Det kommer det til å gjøre, vet du. Det gjør nok det. Det er jo fordi... det er jo så mange som ønsker det, ikke sant? Så noen kommer til å ta tak i det og bare gjøre det. Ja, ja, kanskje med noen sånne nye kule twister. Det kunne vært nice. Ja, men da tror jeg egentlig vi hopper rett inn på hva vi har spilt i det siste. Og nå er hele oppsettet mitt litt sånn rart. For vanligvis pleier det Rune å være helt til høyre og så Carl, men nå funker ikke Discord. Men Rune er halvveis nesten til høyre likevel, så da kan du få lov til å begynne. Vær så god.
Jeg må få noe til å nevne først da, at, at stedet jeg sitter i akkurat nå er litt sånn rart, fordi jeg har en barnehage utenfor som bråker som et uvær. Jeg har en hund i naboleiligheten som uler, sånn med jevne mellomrom. Og inne på rommet sitt så sitter Sam og ser på Carl spiller Pokémon Snap. Så det kan hende at det blir litt mye forstyrrelse fra den en av tre forskjellige ting, eller alle tre samtidig i løpet av podcasten. Så må bare satse på at det går greit. Du må advare Sam om en ting, Rune. Ok. Fordi den Pokémon Snap-serien, der fikk jeg aldri somle meg til å lage siste episode. Er det sant? Ja, så han kommer til å bli veldig skuffet om noen få minutter. Oi, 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 plutselig så renner han inn på kommentarfeltet og bare mer Pokémon Snap, please. Ja, nei, jeg har litt dårlig samvittighet for det. Ja, det bør du ha, Carl. Det bør du ha. Jeg så det var det siste som lå ute på kanalen, så det var litt sånn. Nei, det var midt i liksom den siste store level-up-stressperioden, når vi gikk inn der. Så da, okay. da måtte jeg legge det fra meg. Ja, det er forståelig det da. Når han skal til tannlegen etterpå, så ble det litt mye frem og tilbake, og innspilling og podcast og sånne ting, så da gjorde jeg det sånn i dag. Ja. Men, det jeg har spilt i det siste er Mario Tennis Aces. Oh. Som egentlig jeg har mest sett på Sam og Mika spillet, da, men jeg har jo sittet litt sammen med dem også. Og det er, jeg vet ikke, jeg synes det er, det treffer meg ikke 100% altså. Og det er litt fordi det er litt for mye special powers og forskjellige ting, trickshots og alt mulig rart. Ganske gøy, men det har foreløpig ikke truffet meg helt da. Det er liksom ikke måte på, du bygger opp sånn power for å gjøre spesiale moves og sånne ting. Og de er liksom helt crazy. Du kan, plutselig så er det first person og kan sikte på motstanderbanen og masse greier hele tiden. Så ja, det er ganske gøy, men ikke, sånn, ikke så gøy som jeg hadde håpet det skulle være. Jeg tror kanskje jeg hadde likt det bedre hvis det ble tonet litt ned. At ikke det var fullt så mye kaos på banen liksom. At jeg kunne spille litt mer tennis. Men ja. Det synes jeg er interessant, for jeg har ikke prøvd Mario Tennis Aces, jeg vil ha det hette her. Men jeg er veldig glad i for eksempel Mario Strikers, som er jo et fotballspill i Mario-universet, som er jo komplett kaos. Og det er bare power-ups og special attacks og alt mulig rart. Og jeg elsker det, fordi det er så kaos. Men det synes jeg ikke har på en måte helt klart å få til den biten da. Det kan være bare mine forventninger til spillet også, fordi jeg liker godt tennisspill. Jeg har sett mange tennisspill opp igjennom. Alt fra ganske sånn seriøse simulasjonsspill til ting som er litt mer sånn special powers basert. Og det jeg har likt best har vært de som har hatt en blanding, også en mix hvor man kan spille tennis, og man kan ha liksom lange matcher og lange ballutvekslinger og sånne ting, men også innimellom liksom brife litt da, med et eller annet. At det blir litt mer umf over de spesialangrepene hvis de ikke kommer hele tiden. Ja, skjønner. Det er liksom min preferanse da. Så hvis noen synes det er kjempegøy, at det hele tiden er bare tjo og hei liksom, så er jo ikke noe problem det liksom. Det er bare kanskje min ting da. Men jeg har sett noen kommentarer om at det føles litt uferdig. Ok, den story-moden er litt rar altså. Er litt sånn opphakket. Den flyter ikke spesielt godt. Var ikke det forrige spillet veldig sånn tomt? Da var det vel ikke noe story mode i det hele tatt, tror jeg. Nå har ikke jeg spilt noen av Mario Tennis-spillene. Jeg har hørt så mye bra om de. Men det og Mario Golf har jeg liksom aldri helt testet. Selv om det blir bra, så jeg har liksom ikke sett for meg at det er gøy. Mario Golf Toadstool Tour på GameCube har jeg spilt dritten ut av, og det er nydelig. Nice. Ja. Men er det Mario Golf, eller er det bare golf med Mario? Det ser så vanlig ut. Det er golf, men du er jo på baner der du plutselig risikerer at det var sånn, du lander for nærme en chain chomp. Ja, ok, så det er sånne ting. Ja. Ja, ok. Ja, for jeg så bare en veldig sånn vanlig, litt sånn plain bane. Ja, det er ikke alt som er veldig fancy. Det er gøy å se Wario og Waluigi som villains da, i det spillet her. De er litt morsomme. Mario Tennis skal jo ha cred for å være det første spillet som introduserte den mest populære Mario-figuren på hele internett akkurat nå. Ja, ikke sant? Waluigi. Åh, det er fint.
Det er da et Switch-spill, det glemte jeg kanskje å nevne. Det andre jeg har spilt er The Awesome Adventures of Captain Spirit. Ja, du har spilt det? Yes, det er jo prequel. Jeg tenkte at jeg skulle spille. Ja, nettopp. Det er jo en liten sånn prequel mini-forsmak på Life is Strange 2, som vi kommer tilbake til i nyhetsspalten, hvor du møter Chris på 10 år, som bor hjemme med sin single dad. Og det er ikke så langt. Du kan, altså du har en del missions eller objectives da, som du kan løse i løpet av den demoen. Jeg gjorde ikke alle de. Jeg fikk ikke til alle de før det plutselig var over, før jeg trigget liksom siste sekvens. Kan selvfølgelig spille det igjen, men jeg vet ikke om jeg kommer til å gjøre det. Det er meningen at du skal få her er en fil med en av karakterene i Life is Strange 2, også med hans livssituasjon. Vi vet fortsatt ikke om det er hovedpersonen eller om hva slags rolle han har da, i Life is Strange 2, men det er helt åpenbart en viktig person. Og dette er jo en, du møter han da på en lørdag. Det er liksom, det er ikke noe jobb eller skole eller noe sånne ting. Og han har veldig godt utviklet fantasi. Hans alter ego er jo Captain Spirit, som skal slåss mot bad guys og sånne ting. Og hele miljøet hans er liksom bygd opp rundt den fantasien da. Han har laget en snømann som er slem, og det er liksom skumle trær som er monstre og masse sånne ting da. Skattekart har han laget, og en trehus og sånne ting. Han drømmer seg hele tiden bort. Men så er han jo... Alt dette her står i kontrast til livssituasjonen hans, for det er ikke et helt sunt hjemmemiljø. Jeg vet ikke hvor mye jeg skal si om liksom storyen, for det er et par sånne storypunkter i den her som jeg synes var hyggelig å oppdage på egen hånd. Sikkert greit å holde litt minimalt da. Ja, men det er et par spørsmål. Også, det ene er jo, i Life is Strange så har jo Max powers, har Chris det. Eller ikke. Mm. Det er liksom det ene spørsmålet som går litt igjen. Og de leker med det i starten. Veldig. At han liksom, han later som han har en power, ikke sant? Og så ser du som han har en power til å få ting til å fly av seg selv og sånt. Og så ser du liksom i neste shot at han holder den tingen med den andre hånda seg, ikke sant? Så de leker litt med det og teaser ganske mye. Og det andre er jo, hvor er moren hans? Så de to tingene var liksom de store story payoffene. Og kanskje hvem er moren hans? Ja. Kanskje hvem er moren hans? Mm-hmm. For det er av betydning at navnet til moren hans aldri kommer frem i løpet av denne prequel-tingen. Mm. Det som jeg kan si er at det kommer frem ganske tidlig, at faren har det ikke spesielt bra, drikker mye, og Chris har et sår på armen, som vi heller ikke får vite hvordan han har fått, men faren er bekymret over at lurer på noen har spurt han om hva det er og sånne ting. Du får se et brev fra besteforeldrene hans, hvor de skriver at vi gjerne kan ta vare på Chris et år, vi vet at dere ikke har det så bra om dagen og sånne ting, og det gjør vi bare av glede og ikke noe dømming, liksom. Vi gjør det gjerne. Du har bekymret nabo som kommer innom. Ja, faren er ikke helt god, så han har det ikke så bra. Og det er kanskje litt derfor han lever seg så voldsomt inn i denne fantasiverdenen også. Det jeg kan si er at jeg fikk ordentlig god følelse av dette her. Jeg tror de er på vei et bra sted, hvor den der melankolien og litt såre overtonen i Life is Strange kommer tilbake da. Det skal gjøre litt vondt å spille dette her, men det skal være vakkert også. Og det virker som om de er ordentlig på vei inn mot det da. Og det er litt godt å se etter at Vampire, som er det andre spillet de har lagd, ikke har fått så veldig god mottagelse. Så ja, jeg var happy med den snevve timen det tok å spille gjennom. Ja. Nei, det blir det første jeg spiller i ferien, ikke jeg? Det er jeg veldig spent på. Jep, og så har jeg fått Platinum i Dark Souls 3. Gratulerer. Ja, tusen takk. Grats. Så nå kan du skryte på deg både å ha gjennomført God of War på Give Me God of War og ha Platinum i Dark Souls 3. Jeg har blitt litt sånn der, dette året her har startet, første halvdel har vært litt sånn der obsession gaming for meg. Jeg har fått Platinum i Shadow of the Colossus, i God of War og i Dark Souls 3. Ja. I år. Vi må lage sånne der, litt sånne militærmedaljer for ja. Platinum. Og så har du bare en sånn der vest full av ja. Platinum
trophies. Yep. Og achievements. Mm. Mitt forhold til det, jeg pleier ikke å gå etter det, men når jeg kommer til et visst punkt i et spill, hvor jeg liker det innmari godt, og jeg ser at det er oppnåelig, så blir jeg litt sånn der, åh, den der skal jeg pina du ha, altså. Jeg vet ikke, det gir meg ganske mye personlig. Jeg synes det er gøy da, å jakte på den platen de greier, liksom. Og kunne skryte av det på Facebook etterpå og sånn. Jeg synes det hadde vært mer gøy hvis det hadde vært færre kjipe trophies rundt omkring. Mm. For det er så mange sånne der spill 500 timer multiplayer, eller sånne, sånne helt uaktuelle trophies i mange spill. Mm. Ja. Så hadde det ikke vært det, så hadde det nok vært mer sånn Achievement Hunter-person. Ja, det er ingen av disse tre spillene som har noen sanne, selv om det kanskje er i nærheten både i Shadow of the Colossus og Dark Souls 3. Dark Souls 3 for eksempel krever at du må spille det gjennom tre ganger for i det tatt av muligheten til å få det, også på New Game Plus og Plus Plus. Ja, det gjør vel igjen her nå. Ja, det stemmer. Mens Shadow of the Colossus hadde et par sånne fine ting som er ganske, ganske crazy. God of War var jo fikk jeg platen første gjennomspilling, så den var ikke så vanskelig. Nice. Ja, det er bra jobba. Tusen takk. Ta over. Ja, kjør på. Ja, jeg har brukt mest tid på, jeg kan jo begynne med å si at vi spilte Monopol på stream i går, og er fortsatt venner. Ja, det gikk fint. Det gikk fint. Ja. Selv om jeg tror jeg slo terning 5, kanskje 6 ganger, før jeg landet på et sted jeg kunne kjøpe. Ja. Så det er jo helt krise. Men vi kan jo spørre Rune da, av vi som spilte i går, det var meg, Carl, Nick og Lars, hvem tror du vant? Du. Nei. Å nei. Det var Nick. Nick, ja. Selvfølgelig var Nick. Det er som, når Nick er med, så vinner som regel Nick. Jeg vant forrige gang vi spilte Monopol. Jeg ser med det. Ja. Eller vil si det spillet ble vel aldri komplett da, men dere var jo sjanseløse. Det er sant. Ja, men det var jo ganske, vi skjønte jo hvem som kom til å vinne ganske lenge. Ja. Men vi endte jo opp å spille til kvart på 11. Oi. For å bli ferdig. Ja, det ble en litt ekstra lang stream. Ja. Nick hadde vel sånn 2-3 tusen dollar, og vi andre hadde 200. Ja. Ok. Måtte selge alle hus og... Ja da, så det var jo litt... Litt one-sided en stund. Ja. Men jeg har faktisk opplevd en gang, mens jeg spilte ikke på cam, men da klarte jeg faktisk å gjøre en snuoperasjon i Monopol. Og det er sånn som man ikke tror er mulig. Mm. Jeg får tenke deg at jeg hadde noe område en periode, hvis Nick hadde havnet der, så hadde han betalt meg sånn 750. Mm. Eller noe sånt. Og hvis han hadde landet på den, vet du, så hadde jeg kunnet bare kjørt på. Men, det kan skje. Men nei, det er brutalt, urettferdig. Mm. Sjelden gøy lenge, egentlig. Det er sånn, første liksom, halvdel av Monopol er ganske gøy. Ja. Men etterpå så er det bare sånn der misery for alle, bortsett fra den som vinner. Ja. Oh, jeg hadde så lyst til å være med i går, men i går så satt kona og jobba på bordet ved siden her, og, mens fotball-VM stod på TV-en. Så det var vanskelig. Det fikk jeg ikke til, dessverre. Får bli med neste gang. Mm. Ja. Men jeg har også brukt ganske mye tid på Hollow Knight. Ja. Jeg har faktisk rundet Hollow Knight. Det er ganske imponerende, Carl. Det er, altså jeg sa mye positivt om det i forrige episode, men det spillet, det er et sånt spill som bare vokser og vokser og vokser. Mm. Det begynner som en sånn slow burn, hvor liksom, ok, det er kult, jeg har ikke helt, liksom fått grep om spillet ennå. Men jeg begynner å få en tanke om hvordan det kommer til å være fremover. Og så bare blir det mer og mer og mer og mer. Så når jeg kom til det som heter City of Tears, så fikk jeg en sånn der, da fikk jeg den der Anno Londo-følelsen. Den der shit, nå har spillet bare hevet seg et hakk, ikke sant? Og sånne fikk jeg ganske mange ganger da. Med nye abilities og sånne ting. Fordi du begynner jo bare med en sånn enkelt hopp. Og det er veldig samey. Men så får du en ny sånn movement-ting, og så får du en ny og en ny. Og i tillegg så var det en sekvens. Dette er sånn litt rann spoiler, så folk får holde seg føra hvis ikke de vil høre det. Men jeg kom langt, langt ned på mappet, til et sånn skikkelig guffent, ekkelt sted med masse spindelvev, og du tenker at her kommer det til å være en svær edderkopp-boss. Selvfølgelig. Men så blir det veldig stille, og så ser du liksom ingenting. Ingen fiender.
men så går du langs en sånn veldig trang gang, og så kan du se gangen som er under deg, og der ser jeg meg selv, som bare står stille. Og så kan jeg liksom gå videre og rundt for å komme ned dit, og da er den ikke der. Oi. Og det, da fikk jeg skikkelig sånn frysninger, ja. Og så skjedde det igjen. Og så fikk jeg noen sånne nesten jumpscares av det. Og så skal jeg ikke si hva som skjedde på slutten, men det er sånne sekvenser da, i det spillet. Mm. Mm. Og det er kult at et så enkelt 2D-spill kan være liksom så stemningsfullt. Jeg har sett en del av det nå, fordi min kjære sitter og spiller da, driver og completer det nå. Jeg tror han sitter og spiller da, i naborommet nå, faktisk. Så han har gjennomført det og driver nå og tar alt, absolutt alt som kan gjøres i spillet. Mm. Og det har jo ikke gjort meg noe mindre gira på det. Jeg har bare ikke hatt... jeg merker at jeg har ikke helt fått energien tilbake enda. Men da er planen å ta meg Switchen hjem i sommer, og så koser meg med Hollow Knight. Nice. Jeg fikk jo aldri fullført det. Jeg har klokka 8 timer på det, så jeg har spilt en god chunk, men måtte legge det fra meg av forskjellige grunner. Så noen av de er litt tungt å ta opp igjen, men jeg har blitt inspirert nå, Carl. Det er mulig at det blir mitt første sommerspill, altså. Ja, jeg gjør det, altså. Det gjelder Ori. Det er liksom veldig, veldig samme type spill. Mm. Bare veldig forskjellig art direction. Ja. Men ja, det er vel stort sett meg. Ja. Da kan jeg fortsette. Jeg har jo sett veldig mye serier. Jeg kan også nevne at jeg har nå begynt min store journey mot å faktisk se alle disse Marvel-filmerne jeg har gått glipp av de siste årene. Så jeg har nå endelig sett både Captain America Winter Soldier og Guardians of the Galaxy. Og så var jeg på kino og så Deadpool 2 i helga. Fantastisk nice. Film for de som ikke har sett den enda. Men jeg har spilt noe litt grann. Jeg tror kanskje vi snakket litt om det på stream i går, så jeg kan på en måte ikke reveale det. Det er ikke en stor reveal dette her, men vi har jo endelig begynt på Fyll mitt hull sesong 2 av The Walking Dead. Og akkurat når den serien er ferdig, vi er litt usikre på, vi tenker å få spilt inn alt, og Nick får redigert det ferdig, før vi begynner å legge det ut, for det er en veldig, veldig stor redigeringsjobb. Men vi har begynt. Det blir. Konger. Vi har spilt inn første episode, så jeg har spilt første del, jeg skal fortsette på neste del nå, sikkert i dag eller i morgen. Det er litt kjekt å kunne å komme tilbake til det universet, merker jeg. Jeg var litt skeptisk, for jeg synes første sesong var så bra. Og tenkte jeg at jeg lurte på liksom, hvordan andre sesong er sammenlignet med det. Da. Men jeg så langt så liker jeg det. Jeg er spett på å se hvor historien går hen. Så får vi se. Ja, jeg er spent på om dere kommer til å ta veldig like valg igjen. Eller om det blir litt mer variation. Jeg kan si at vi har ikke bare tatt samme valg denne gangen her. Nei, i første episode i hvert fall. Såpass kan jeg røpe. Det er jo nesten en selvfølge nå som jeg har vært vekk i så mange veker, at det er jeg som tar ukens anbefaling denne gangen. Og vi skal nok en gang skal jeg prøve meg på en musikkanbefaling. Jeg har jo hatt litt sånn blandet resultat så langt, men nå jeg innser at min sjanger er veldig progg. Så nå skal vi bevege oss enda lenger vekk fra progg. Jeg prøver liksom steg for steg å gå lenger og lenger vekk fra progg og liksom approache meg litt mer godkjent. Nei, det var rart ord. Frias? Ja, ikke frias. I dag skal jeg nemlig anbefale et band som, de har progg-tendenser, ja, de har det, jeg kan ikke bevege meg helt vekk. Men de er mest et indie-rock-band med progg-element. Finn fram Spotify nå med en gang. Mm. Og dette er et band som heter The Deer Hunter. Ikke deer som i rådyr, men som kjære. Så The Deer Hunter. Mm. Og deres nyeste album, Act 5, Hymns with the Devil in Confessional. Fantastisk album. Det er, jeg har ikke helt gått inn i loren bak alt det på seg, for jeg vil tippe at det er litt konseptalbum dette her, men det du merker da er at mange av sångene på en måte de avslutter, og så på en måte leder de inn i neste sång. Det er en del sånne ting, så det jeg anbefaler å bare høre igjennom fra
for start og slutt. Men for sånne folk, sånn completionists og sånne ting, må man høre act 1, 2, 3 og 4 før man hører act 5? Nei, altså, så, jeg har ikke satt meg sånn at de inn i det her. Hvis du vil ha platinum i The Deer Hunter, Rune, så, ja. Så får du sikkert begynne. Men jeg synes, jeg har ikke hørt så mye på de andre albumene. Jeg har bare begynt på det nyeste, for da fikk jeg anbefalt. Så jeg anbefaler videre. Act 5, det, Hymns with the Devil in Confessional. Ja, det grunnen til at jeg spør er jo at det høres ut som sånn konseptalbum. Ja. Med en historie. Så jeg tenker at hvis den historien er viktig for deg, så vil du jo få storyen spoilet da. Ja, for ting er det, det er ikke så på en måte, for jeg har jo tidligere anbefalt, eller jeg vet ikke om jeg har anbefalt da, men mitt favoritt konseptband er jo Iron, som har sånn helt ekstremt konseptalbum tendenser, der du har på en måte, du har ulike karakterer som snakker til hverandre. Dette har jo blitt framført på en scene, for det er sånn, det, oi, der dukket kameraet mitt opp i Discord. Da skvatt jeg litt, ja. Det tok jo bare en halvtime før Discord å funke. Nei, dette er ikke en så dette er ikke så historietendenser som jeg har merket til enda. Jeg har lyst til å gå inn i og søke litt mer opp og se på en måte hva folk har funnet ut av dette her, men jeg synes det går helt fint å høre på hver sang for seg selv. Mm. Det er nok helt sikkert en historie her også, ja. Men ikke sånn veldig tydelig. Jeg kan legge til at to av mine all-time favorittalbum er konseptalbum, The Wall, Pink Floyd, og Operation Mindcrime av Queensryche. Jeg synes The Deer Hunter kunne vært et bra navn på en dating-app. Ja, da har du helt rett i. The Deer Hunter. Det er bedre enn Happen og Tinder, liksom. Ja, det er ikke sant. Ja. Ja. Men det anbefales til alle som bare... Fordi det er veldig... Vi er langt fra metal nå, folkens. Og vi er ganske langt fra progrock. Det er veldig mye mer mot indie-rock. Men en del kule element. Ikke sånne heavy taktartskift og sånt, som jeg vet at ikke alle har sansen for. Men dette her tror jeg kunne lett bli spilt på P3, liksom. Så nå approacher jeg meg. Noe som jeg føler, jeg håper at mange kan like. Så da er folkelig av deg, Frida. Ja, jeg vet. Jeg gjør en god innsats her, synes jeg. Mm. Neste gang så er det liksom VG-lista topp 20. Ja. Markus og Martinus. Ja. Yes. Kan jeg få komme med et musikktips jeg også, siden vi først har musikktips, og siden det er noen uker til neste gang... Ja. Vi skal spille en podcast. Da kan du få lov til. Og dette er et tips som er, det er Håvard Tørre Olsen, vår venn Håvard, har mast på meg lenge for å høre på en artist som heter John Hopkins. Og rett og slett fordi han fikk meg interessert i Moderat, som jeg har blitt et av mine favoritt, artister, eller band da. Og John Hopkins er litt i gate med det. Og det tok lang tid. Det var sånn at mange trengte mange gjennomlyttinger, men nå er jeg fullstendig hooked. Han har et album ute som heter Singularity, og særlig første singeren Emerald Rush er bare helt konge. Dette er sånn elektronika med litt tyngde. Også, det er ikke så lett, men det er veldig bra. Jeg kan bare... Nei, ta det først. Ja, jeg bare kom på da. Jeg glemte å se hva mine favorittsonger på albumet er, hvis noen bare skal liksom ikke høre gjennom alt, men liksom bare teste. Song nummer to, The Moon Awake. Nummer fire, The Most Cursed of Hands, / Who Am I. Nummer 10, Gloria. Og nummer 14, Blood. Alright. Men jeg har innsett at jeg på en måte, jeg markerer i Google Play hva songer jeg liker. Jeg har markert alle pluss, minus en, men jeg synes egentlig den er bra, så jeg tenkte å markere den også. Så det er såpass good, ja. Du har jo sagt da, vær så god. Kjøp. Nei, men det er bra. Ja. Nei, sånn apropos musikk, så er det er jo en merch-idé. Det er flere merch-ideer som vi har hatt opp igjennom, som vi aldri har fått somlet oss til å gjøre, men som hadde vært veldig gøy å gjøre. Det ene er jo selvfølgelig Level Up Pin Up kalender. Ja. Men det andre er jo Level Up Synger Julen Inn. Ja. Jeg husker ikke når vi pratet om det, men det hadde vært gøy. Ja, ja, det må vi gjøre da, herregud. Ja, og så må vi ha den der Sten og Strøm, julesangen. Ja, det må vi. Det må være enten første eller siste track. Ja. Kanskje begge deler. Kanskje vi skal lufte ideen for gutta i Drammen. Ha Norwegian Thunderboys og Level Up synger julen din. Så kan de spille, så... Du, det høres kjempebra ut. Det høres bra ut. Samtidig så har jeg litt dårlig samvittighet for at jeg spør noen som faktisk kan det. Om å liksom bidra til oss. Jo, men da hadde jo, vi hadde jo kunnet delt inntektene. Ja. Ja, ikke sant?
Hvordan er det med ja, det kan vi ta senere. Jeg tenker på copyright på julesanger. Nei, de tror jeg man kan gjøre ganske mye rart med, altså. Ja. Så lenge kanskje du... ikke Sten og Strømsagen. Nei, da tenker jeg jo på. Nei, den er verre. Vi må skrive om teksten, i hvert fall. Og så må vi betale toner for noe for litt. Ja, sannsynligvis. Ja. Opphavs, de som har skrevet den låta, vet du, har lagt hele sin sjel i Sten og Strøm julelåta. Mm. Ikke sant? De må jo kompenseres. Ja. Ikke sant? Men det er akkurat som, vi burde blitt kompensert for å ha blitt utsatt for den låta. Ikke sant? Ja, det er mye penger. Den har jeg hørt i mange år. Ja. Kanskje nå skal vi, nå er vi langt ute på vidden her. Vi prøver å hente oss inn igjen i programmet med litt nyheter fra Rune. Vær så god. Det skjer jo ingenting om dagen. Altså. Det er så dødt, det er så stille. Og det er jo fordi selvfølgelig E3 akkurat vært. Og det er jo ingen som gidder å liksom. Og så det er jo der man slipper de store nyhetene. Og så er det stille noen uker, og så kommer Gamescom, og så er vi i gang igjen, liksom. Men de første 2-3-4 ukene etter det er bare helt krise. Men jeg har noen nyheter. Og det ene er jo at denne rettssaken, eller søksmålet, som PUBG Corp hadde på gang mot Epic og Fortnite, er nå over. De har trukket søksmålet, det blir ikke noe. De har bare trukket seg ut av hele saken. Så hva som har skjedd på bakrommet der, det er det ingen som vet. Men det er jo egentlig, altså, ja. Hva annet skulle de gjøre? Det hadde jo vært helt, det hadde blitt tull. Ja. De har vel ikke noen case, har de det? Nei, jeg tror ikke det, altså. Jeg tror ikke de har noen case. Så, men den er over. Så da slipper vi å snakke mer om det. Mm-hmm. Jeg nevnte jo at vi kom tilbake til Life is Strange, og det skal jeg gjøre nå. Life is Strange 2 har fått release-dato, det er 27. september. Og det blir da 5 episoder. Så ja, jeg tipper at vi får vite mer på Gamescom jeg, i august. Det er jo mening. Det er liksom, vi vet jo ingenting om den sesongen enda, annet enn The Awesome Adventures of Captain Spirit, så vi har møtt en av karakterene, eller et par av karakterene i hvert fall. Ja. Tenk om han bare er liksom en sånn fyr som jobber i kassa i det spillet. At han bare er en sånn kjempeliten rolle. Men så er det en sånn liten callback til det som skjedde i Captain Spirit. Det kan godt tenkes, altså. Men det er ting i den der som får meg til å tro at han har en ganske sentral rolle. Så vi får se. Sony har jo fått veldig mye kritikk fordi de nekter å tillate crossplay. Det er flere spill nå som har crossplay, og som man nyter godt av på både Xbox og PC og Switch og mobil. Fortnite, for eksempel. Nå har under en konferanse som heter Gamelab i Spania, så fikk da par av toppsjefene i Sony Computer Entertainment, Sean Layden og Mark Cerny, spørsmål fra Eurogamer om de kommer til å, om de vurderer å løsne litt på holdningen sin der. Og det, da sier de, sitatet er, vi ser på mulighetene, og de vurderer det. Så... Jeg nevnte vel det forrige uke, at de kommer til å snu. De kommer til å snu, det er klart de kommer til å snu. De kan jo ikke sitte alene og ta all den dritten, fordi de er de eneste som ikke tillater crossplay. Ja. Jeg har sett litt sånne koselige interaksjoner mellom Xbox, eller Microsoft og Nintendo på Twitter. Mm. Der de inviterer hverandre til å spille litt og sånt, det er veldig koselig. Ja, ja. Sånn, skal vi spille Fortnite etterpå? Ja, de poker litt på Sony. Nei, altså... Argumentet til Sony, det var en tidligere ansatt i Sony som gikk ut og fortalte at de gjør dette bare for penger og for å bruke markedsmakten sin, liksom. Jeg har en viss forståelse for det, men ikke helt, altså. Det er den type spill som dette her blir på en måte sosiale events, vel så mye som spill, og samler vennegjenger og er en veldig sånn bred ting, da. Tenk deg en klasse da, hvor du har alle har forskjellige konsoler, og så kan alle spille det samme spillet likevel. At man trenger, man må ikke gå ut og kjøpe en ny konsol for å spille sammen med vennene dine. Du kan bare bruke den du har. Det er veldig samlende og veldig flott. Og hvis man bremser det, så er man liksom bare kjip. Og jeg tenker jo også da at vi snakker jo om markedsandeler eller penger og alt sånt, men er det ikke et problem med at kontoene blir låst til PlayStation, at du ikke kan spille på andre konsoler hvis du har prøvd det på PlayStation? Jo da, du kan bare lage en ny konto. Ja, ok. Ja, det er ikke verre nå, nei. Nei, stemmer for å spille gratis, ja. Ok. Da er det på en måte, ja.
Men du mister jo progresjonen din da. Ja. Det er det du gjør. Hvis så du gjør risk at folk ender opp med å ikke spille på PlayStation. Fordi at da er det ingen kontroll selv. Ja, ikke sant? Og det problemet der er jo på en måte veldig sånn spesifikt, fordi det gjelder et spill som har vært ute på mange plattformer, og så har kommet på et til, og så hvis noen har lyst til å bytte plattform, så kunne de ikke det med den kontoen da. Men ja, de kommer til å snu, garantert. Jeg er villig til å sette penger på det. Og det kommer til å skje ganske snart, i løpet av en par uker, tenker jeg. David Hayter er tilbake som Snake i Super Bomberman R. Ja, ventet på det. Ikke sant? Han har jo vært inne hos Konami og voicet Naked Snake i Super Bomberman R, og i forbindelse med nye Smash kommer han også inn og voicer. Så det er ikke noe mer enn det. Det er liksom, det er bare det. Ja. Det har gått rykter, ikke sant? Han har jo hintet om at han har vært hos Konami og sånne ting, så folk har jo håpet at det skulle være en remake av Metal Gear Solid 1 eller 3 eller 2, eller alle tre. Den nyheten må vi vente litt lenger på. Og så er det Bomberman, ja. Det er egentlig det, altså. Ja, kan jeg legge til en ting? Kan jeg legge til en nyhet? Ja. Ja. Eller nyhet. Det er jo akkurat nå, så er det jo Games Done Quick igjen. Og det er så kult. Jeg må bare si det, at liksom det er to ganger i året. Og vi er vel på dag, ja, for oss er det torsdag, så dette er vel dag 5 av den som er i år. Ja. Vi varer frem til søndag, og de har masse speedruns av spill til inntekt for Leger Uten Grenser. Så det er verdt å følge litt med på. Det var et run i natt, som var dritbra. Så hvis du bare skal se ett run fra GDQ i år, se The Mexican Runner spille Cuphead. Shit. Nice. Ja. Det var sånn, de beste runsa på de eventene der, det er de som har et kult spill, som blir spilt veldig bra, og i tillegg veldig bra commentary. Og han Mexican Runner er kanskje den morsomste, mest sånn karismatiske, koseligste av alle speedrunnerne, synes jeg. Kult. Han spilte Lion King for noen år siden og begynte å synge liksom Løvenes kongesanger på spansk. Herlig. Herlig fyr. Jeg så på Twitter tidligere i dag at akkurat nå pågår det et speedrun av, hva heter det spillet, hvor du sitter i en bøtte. Getting Over It. Getting Over It. Jeg var sånn, yes, det må jeg se. Og det var da 11 minutter siden den Twitter-meldingen hadde kommet ut. Og da jeg logget meg på Twitch, så var den over. Det tok 3 minutter. Ja. Jesus Christ. Herregud. Så han completet da. Ja, på 3 minutter. Jeg kan også si noe. Jeg søkte de opp akkurat nå. De har fått inn så langt $726,000. Ja, det er nice. Det er så herlig også. Det er sånn, det er noen eventer som bare er sånn genuint gode. Og det her er en sånn ting. Det er sånn, det er god stemning. Det er bra folk. Bra sak. Det er en sånn fin, sånn forenende ting. Som liksom, det og Desukon, den helgen her, eller helgen som var, har vært en sånn her fin påminnelse på alt det som er fint med gaming, og alt det som er fint med liksom gamingkultur. Absolutt. Jeg så jo også at en YouTuber-gruppa som jeg ser på, Funhouse, hadde jo også en stream forrige helg. Det var vel Funhouse Games Done Slow, der de prøvde å holde tritt med spillene, og som Games Done Quick spilte. Det gikk ganske bad. Men alle pengene de fikk inn, det ga de jo videre til GDQ. De fikk vel inn i sånn $22,000, tror jeg, som de gikk rett til GDQ. Så det er koselig liksom at hele spillmediet bare samler seg rundt og bare sånn, ja, nå skal vi ha litt sånn kos, sånne charity events, og da liker jeg. Det er en så hyggelig ting å gjøre. Kanskje vi også skulle gjort det en gang? Ja. Ja. Lage en event hvor vi liksom, vi prøver å spille under hvert vårt spill. Ja, det kan vi gjøre. Alle tar med et spill. Da kan jeg spille Sonic R, for det kan jeg runde på kanskje en time. Det var smart. Jeg kan ta med World of Warcraft. Ja, ja. Spiller du om det? Hvor lang tid tror du trenger, Rune? Nei, jeg vet ikke, jeg skal ikke prøve meg på World of Warcraft. Er det noe av det der platinum-jakten min siste halvåret har lært meg, så er det vel å holde meg unna de der. Ja, det er nok klart. Ja. Jeg tror det, altså.
Vi skal svare på spørsmål fra alle våre kjære lyttere, og vi begynner som vanlig med ukens spørsmål. Ukens spørsmål. Og ukens spørsmål er mer en sånn her samling av spørsmål, fordi det er veldig mange som lurer på det samme. Blant annet Kristoffer Lien og Hans Christian Vangli og en drøss med andre. Hva skal vi gjøre i sommer? Betimelig spørsmål. Ja, det er et bra tidspunkt å svare på det. Vi har jo liksom spart det litt til nå. Vi har det. Jeg har jo bestemt meg for å gjøre alvor ut av å lære meg Stord dialekt, så jeg skal jo faktisk til Stord. Ja! Nesten i hvert fall. Nesten. Nei, jeg har invitert Level Up på hyttetur, og de som kan skal da bli med på våres hytter, som ligger rett ved Stord. Naboøyo, faktisk. Det er såpass nærme nok at dialekten er jo ikke spesielt forskjellig. Så det blir en liten tur. Ser ut til å bli nesten en vekers tid. Med i hvert fall Carl og Lars, og så er det litt sånn opp og ned hvem andre som blir med, så ser vi kanskje. Jeg er på kanskje. Kanskje. Nico er på kanskje. Audun er på kanskje. Så jeg håper at vi får en liten gjeng, og så ser vi. Jeg tror det kan bli veldig koselig. Vi har jo prøvd å spytte tur før. Det har vært veldig kos, så... Det er det. Ja, det var en fin avslutning på Level Up-eventyret, så ble det jo på en måte en ny start da, noen uker senere. Den var veldig fin, den hytteturen på hytta til Jon Katta også. Ja, det var det. Aldri sett den så fin ut, jeg. Nei, den var veldig bra. Hytta vår er ikke så fin. Eller, han er fin, han er bare ikke så... Jon Katta sin var jo litt svær. Ja. Men den viktigste hytta er det The Friends We Made Along the Way. Ja. Nei, det her blir en, for min del så blir det en litt interessant sommer, fordi det er første sommeren på... i hvert fall 20 år, over 20 år, hvor jeg egentlig ikke har råd til å ta ferie, og så reise på et sted som det koster masse penger og sånt. Jeg synes ikke det gjør så mye, og så en eller to sånne sommerer kan jeg takle, selv om kanskje kona er litt mer stresset på det enn jeg er. Men det blir ikke noe sånn Legoland, eller København, eller Tokyo, eller noen sånne ting i år, så vi skal prøve å gjøre det litt enklere, og blant annet så sender vi da... datteren min på sommerleir, som hun kommer til å elske. Og så skal vi vel en tur til Stavanger, som vi gjør mer sommer. Og så har jeg også fått... jeg bodde jo et år i USA, og da bodde jeg hos en vertsfamilie som jeg fortsatt har kontakt med. Og han, vertsbroren min der, har nå flyttet til og jobber i Schweiz. Så de skal ta ferie i slutten av juli i Sverige og Norge. Så da tenker jeg at vi hooker opp med de da, når de er både i Sverige og i Norge. Så koselig. Det blir kjempelig. Og de har tre barn. Det er veldig morsomt, fordi kona hans vil jo helst ha jente, så fikk de gutt. Og så prøver de en til, da, så fikk de gutt. Ok, vi prøver en siste gang å få jente, for nå blir det mye gutter i familien her, så fikk de gutt, altså de har fått tre gutter. Så det er veldig ordentlig barn, så bra folk. Så det blir nok bra. Men jeg håper jo at neste år... så jeg ferier kanskje litt bedre for å reise litt. Savner litt den der også. Ikke ha et sted å glede meg til å dra til. Jeg pleier å fylle sommerferien med minst mulig. Sånn bare for å liksom ha denne følelsen at nå skal jeg ikke gjøre noe. Det synes jeg er deilig. Men i år så har jeg en del planer. Det er den hytteturen, og så er det også mest sannsynlig en tur til England. For å besøke Sophie, som er en venninne av meg, som jeg har kjent siden jeg var sånn 14. Så det kan bli Final Fantasy-venninna di. Final Fantasy-venninna mi. Og hun har sagt at vi skal prøve punting. Ja, stemmer. Jaha. Og det er en sånn britisk ting. Du hører jo at det er en britisk ting. Og jeg tror det er en sånn ting hvor man sitter i en båt, og så er det en sånn mann med sånn morsom hatt som ror. Det er veldig britisk. Så det skal vi oppleve for første gang. Ja, kult. Så det er jeg spent på. Det er et par andre ting som skjer i sommer da, som jeg gleder meg til. Det ene er jo fotball-VM, som jeg hver gang, så jeg tror ikke at jeg skal bli det, men hver gang fotball-VM er i gang, så blir jeg engasjert. Og nå er det liksom Sverige videre, Danmark videre, i dag får vi se om Japan går videre, og vi heier jo ekstra på Japan her i huset.
Det er gøy, jeg gleder meg til, til åttendelsfinaler og kvartfinaler og semifinaler og finalen. Og det varer jo helt til 15. juli. Så det er liksom halve sommerferien er dekket av fotball-VM allerede, så det er greit. Og det andre er jo 14. juli, så kommer jo, så skal jeg reise ut i galaksen og besøke fremmede planeter. Ja. No Man's Sky Next. Så stemmer. Det blir nok mye sånn morsom reising allikevel. Og Sonic Mania Plus. Ja. Ja, kommer når også. Er det da kommet? Er ikke det midt i juli? Jeg husker ikke. 14 eller noe? Mm. Det kan hende. Ja. Rundt der? Ja. Mm. Ja, jeg har jo lang ferie i år, som vanlig egentlig. Jeg har fri frem til 20. august, så jeg tenkte sånn, nå har jeg tid til å ta fri, og nå har jeg ikke gjort det dritt i en veka. Og jeg skal vel egentlig ikke gjøre noe ting spesielt egentlig før dere kommer på besøk, men jeg skal ture besøke familien til, til Petter. Det hadde jeg litt før jeg drar til Stord på hyttetur. Så skal jeg en tur til Bergen. Altså ferien min er nå stappfull. Det er helt fascinerende, så jeg måtte ha opp kalenderen. Så jeg har Østlandet, hyttetur til Bergen, tar med meg folk tilbake til hytta, har det på besøk til mamma og de kommer hjem. Så skal jeg på hytta sammen med familien i en veka, før jeg skal dra til Larvik for å besøke noen venninne. Så skal jeg til Sørlandet og besøke flere folk. Opp igjen til familien til Petter, og så skal jeg opp til Trondheim og ha fri to veker før jeg begynner. Frida on tour, altså. Ja, nå, jeg er overalt i hele Norge. Og lag den t-skjorta med ja. Riggen liksom, og dator. Og... Ja. Og så skal jeg, og så har jeg også, skal jeg også tilbake på dyrebutikken i 3 dager. Jeg har 3 dager jobb i sommer. Så det blir egentlig litt koselig. Jeg synes egentlig det er litt fint å være på dyrebutikken. Det er en sånn der... Jeg har vært der 9 år. Det er en sånn liten sånn der tilbake på Stord og ha ferie og være litt på dyrebutikken. Det er ikke helt, føles ikke helt som jobb nødvendigvis. Mm. Så det er fullstapp på ferie, men så begynner jeg... Det er greit å ha litt fri, fordi masteren tok litt på, og nå er det ganske travel. Sikkert litt travel jobb også jeg skal begynne i. Du har jo til og med sagt at det er... Du har til og med sagt at det er sauer og geiter og sånt på Stord. Ja. Eller på hytta. Ja. Det gleder jeg meg til. Vi har jeg tror de har geiter også. De har vært litt opp og ned hvert år. Men de har høne og minst en hest. Åh, det er så lite dyr i Oslo. Jeg blir alltid så glad hver gang jeg ser dyr. Ja. Mye rotter. Ja, det er det i Oslo. Mm. Det er en sjans for å bli vekt av sauer som står ut forbi og breker. Da skjer. Ja. Hmm. Spennende. Hmm. Apropos rotter. Ja. Dette er en liten sånn digresjon, men da jeg jobbet på elektrobutikk, så hadde vi mus i butikken. Og det er litt sånn som kan skremme kunder vekk. Og jeg husker det var en gang jeg var på jobb, og så jeg en kunde som sto og så på en ruter og leste det som sto bakpå. Og så hoppet det fram en mus og sto midt mellom beina hans, stirret opp på han, og han så det ikke. Men jeg så det. Og akkurat i det han var ferdig med å lese, så løp musa. Så han merket ingenting. Men det var sånn her tegnefilmøyeblikk, for jeg bare, oi, shit. Og så bare var han borte. Wow. He never knew. Så det var gøy. Men du har jo sagt at den jobben var litt sånn tøff. For deg, Karl, det var ikke bare i hodet ditt, da. Det var ikke bare sånn at du ble litt tullerusk av dette, og bare så ting. Jo, kanskje jeg begynte å se mus, ja. Ja. Ja, kanskje. Kan ja. Skal ikke bort fra det, altså. Nei. Du får bare si ifra neste gang du ser mus, Karl, så skal vi passe på. Ja, bare, er det bare jeg som ser den, eller er det flere også? Oh, men vi kan hoppe videre til neste spørsmål, som også er litt relevant for det forrige. Det er fra Ludvig Hagberg som spør, nå som sommeren er her, lurte jeg på om dere har et fast spill dere blir oppslukt i hver sommer. For meg har det blitt Bloodborne og Shadow of the Colossus. Ellers håper jeg dere får en fin ferie. Takk for den. Thank you. Jeg har ingen faste spill. Jeg har ingen sånn faste spill jeg spiller. Men det er alltid liksom, jeg blir alltid oppslukt av ett spill. Det har hendt at vi kommer til juli, og det har vært så mye å gjøre, særlig de årene hvor vi reiste til etter det. Hvor det var liksom først en uke med beintøff jobbing, og så 2 uker med beintøff etter produksjon. At jeg var så sliten at juli var liksom bare flat ut å lese bøker og gjøre ingenting, liksom.
Men stort sett så har jeg liksom bare plukket ut et spill som jeg har gledet meg til å spille og kost meg med det da. Mm. Nei, det går som regel i Souls og Final Fantasy for meg. I fjor så spilte jeg gjennom hele Final Fantasy 12 i juli. I år blir det nok kanskje tilbake til Nio. Jeg har fortsatt ikke spilt DLC der. Så ja, mye Japanese action adventure ting. Mm. Japanese action. Yes. Jeg har, det er ikke sommerspill nødvendigvis, men det blir til at jeg spiller på sommeren. Men det er mest fordi at som regel har det vært sommer- og påskespill. Men det er rett og slett fordi at jeg, når jeg er på hytta vår, så tar jeg frem Sega Mega Drive, for den står på hytta. Mm. Da blir det som regel gjennomspilling av første Sonic-spillet. Og så det er Tiny Toons Adventures Buster's Hidden Treasure, som er Tiny Toon-plattformspill som ikke er like polished som Sonic eller Mario-spill, men det er hyggelig å kose. Og jeg husker jeg spilte. Ja, jeg synes det er kjempebra. Det er kjempegøy. Det er litt, jeg synes av og til at det er litt urettferdig vanskelig, men ellers er det greit. Så det har på en måte blitt en tradisjon. Jeg liker mye kul musikk og sånt. Og en space shooter, sånn du spiller romskip som går oppover, som heter Truckstone. Da er jeg heller ikke noe sånn der stort kjent beste som er i sin sjanger, men det er det jeg har vokst opp med. Så da blir på en måte automatisk mine feriespill. Mm. Ja. Kanskje jeg skal ta med World of Illusion og Home Alone? Ja, kunne gjort det. Ja. Mm. Det er en god mulighet. Og så ser det jo kanskje ut til at Mario Party kan bli et sommerspill, for jeg og Carl har jo diskutert at vi skal spille Mario Party på hytta. Ja, jeg fikk en snap av deg for noen dager siden, hvor du hadde grust noen folk i Mario Party 4. Yes. Totalt. Ja, det har jeg spilt i det siste. Det var viktig å vinne. Mm. Vi er fortsatt venner etterpå. Bare... Ja. Men der blir jeg mer sinnet på spillet ofte, enn jeg blir på de andre spillerne. Fordi spillet er så random. Ja. Spesielt Mario Party 3, husker jeg. Der var det for mange minigames som var sånn der, det var ikke noen skill i det hele tatt. Og da, altså, fortjener du ikke å vinne da. Mens i Mario Party 4 så er det kun skill, selvfølgelig. Det, ja, ja, det var jeg måtte, ja. Mm. Men vi kan hoppe videre. Jeg vet ikke om dere snakket noe spesielt om Steam Summer Sale og sånt siste veka. Nei, jeg har forberedt meg litt der, så du kan godt ta det spørsmålet. Ja, for vi har fått et spørsmål fra Mathias Kolsrud Åse, som spør, nå er jo Steam Summer Sale i gang for fullt. Har dere kjøpt noen spill, eller planlegger dere å kjøpe noen spill? Og ellers, hva er deres anbefalinger av spill å plukke opp på Summer Sale? Det er så mange spill som er på salg, så det er på en måte mange anbefalinger er egentlig generelt bare ta en titt, liksom. Er det noe som du synes ser bra ut, så er det sannsynligvis på tilbud akkurat nå. Men jeg har kjøpt to spill, og det er egentlig det jeg kunne ta meg råd til, følte jeg. Det var No Man's Sky, som jeg har lyst til å switche over til PC. Det har jeg spilt på PlayStation. Og det komplett versjon av The Witcher 3. Så med alle delser og alt mulig rart, det kostet 160 kroner for hele den pakka, liksom, Witcher 3. Wow. Mens No Man's Sky kostet 250, og grunnen til at jeg kjøpte det nå er rett og slett at jeg forventer at prisen går opp til fullpris igjen når Next kommer, 14. juli. Så da har jeg det. Det er en grei pris. Men jeg har gått litt gjennom og funnet noen tilbud som jeg synes var helt latterlig gode, så jeg kan bare ta... Det er jo ikke alt, liksom. Det er bare noen få ting som jeg har plukket ut som jeg bare, ok, kikk på disse her, folkens. Mm-hmm. Doom er ute til 150 kroner. 150 kroner også. Fantastisk spill. Fallout 4 koster også 150 kroner da. Det samme gjør Dark Souls 3. Wolfenstein 2 koster 240 kroner. Også et røvekjøp. Og så blir det enda litt billigere her. Tomb Raider rebooten koster 22,50. Ja, det, 22,50. Det er mindre enn en pølse. Ikke sant? Og oppfølgeren Rise of the Tomb Raider 122. Ja. Så du får begge de to spillene for 150 kroner. Jeg tror også du får Portal 1 og 2 for 16 kroner. Hvis du ikke har Portal 1 og 2 enda. Ja, hvis ikke du har spilt de. Ja. Nei, ikke sant? Da, hver for seg, Portal 1 koster 7 kroner og 20 øre. Ja. Og Portal 2 koster 14 kroner og 50 øre. Ja. Det er helt crazy. Ja.
Hollow Knight, som jeg snakket om, koster 66 kroner på Steam. Mm-hmm. 66 kroner. Det er kongespill. Ja, ikke sant? Dishonored 1, 21 kroner. Wow. 21 kroner altså for Dishonored 1. Og det er jo sånt, altså det har en visuell stil som gjør at ikke det eldes. Altså det ser fortsatt rålekkert ut, ikke sant? Mm. The Swapper, utrolig bra indiespill, 19 kroner. 19 kroner altså. Hotline Miami, 17 kroner og 50 øre. 17,50. Wow. Metal Gear Solid 5, 125 kroner. Assassin's Creed 4 Black Flag, 75 kroner. Bioshock Infinite, 50 kroner. 50 kroner altså. Og det siste jeg satt opp, det er jo kun å satt opp 100 spill til, men det siste jeg satt opp er Ori and the Blind Forest, 69 kroner og 50 øre. Buy it. Ja, bra timing, for da kommer det en toer. Ja. Ikke sant? Det er helt latterlig mange tilbud, og jeg fant mange av disse her på, det har en egen kategori som er under 30, eller under 30 kroner. Mm. Det er så mye der, vet du, det er side opp og side ned med ting. Ja. Mm. Jeg vil også anbefale et av mine favoritt indiespill på PC, Besiege. Det har vi streamet et par ganger, det koster 43 kroner. Mm. Innenfor? Veldig innenfor. I hvert fall hvis man liker litt sånn byggespill. Det handler om å bygge sånne skranglete drittmaskiner som kan ta ut ting på et map. Kjempegøy. Mm. Kan også anbefale en video på YouTube av vår venn Niklas Halvorsen. Han har anmeldt Steam-salget, ikke til politiet, men lagde en anmeldelse av Steam Summer Sale. Mm. Ja. Anbefaler seg selv den. En bra video. Niklas er veldig, veldig mye bra nå. Han skulle til å si hva han kåret til årets, men det skal jeg ikke gjøre. Det er spoiler. Nettopp. Gå og se videoen. Gå og se videoen. Det er gøy også. Det har også kommet en ny greie på Steam som jeg ikke har tørt å bruke. Du kan gå inn og se hvor mye penger du har brukt totalt på Steam nå. Ja, den har jeg sett. Eller jeg vet at jeg ikke har brukt så mye der, fordi at jeg har ikke vært en spesiell, nødvendigvis sterk PC-gamer. Jeg satt en gang pris på spillbiblioteket mitt fysisk, kun Wii-spill. Jeg har over 50 Wii-spill, tror jeg. Mm. Totalt. Nei, det kan jeg ikke ha. Over 30 var det. Det er i hvert fall mange. Og det var alt for mange tusen kroner, og jeg ville ikke tenke på det. Men jeg vet at Steam-biblioteket mitt ikke er så stort, men jeg har ikke lyst til å gå og sjekke likevel, tror jeg. Nei, jeg har sjekket, og det er mye penger. Ja. Det er flere tusen dollar. Ikke sant? Det blir fort det da. Mm. Jeg har jo i den perioden jeg var young, free and single og tjente godt med penger, så brukte jeg jo utrolig stor andel av månedslønna mi på å kjøpe først VHS, og så DVD, og så Blu-ray. Mm. Og hvis du summerte opp det, det gjorde jeg en gang jeg flyttet. Damn, det var mye penger altså. Det var mye penger da. Ja. Det var helt crazy. På Steam, jeg vet ikke om jeg tør, jeg bruker jo Steam litt som arkiv, og så spiller jeg, har spilt kanskje på andre plattformer, mens jeg tenker at jeg vet det er greit å bare ha det her, og det er på salg, og da kjøper jeg det. Mm. Så jeg har 323 spill har jeg på Steam, det er også en god del. Ja, det er mye. Mm. Jeg tenkte jeg skulle sjekke, men jeg fikk opp error, så... Du har error-spill på Steam? Ja, for mye penger. Det var for mye, faktisk for mye. Ja. Nei, men jeg tror jeg hopper videre til neste spørsmål, hvis ikke dere hadde noe mer dere ville si på dette her. Nei. Nei, vi vil bare legge til oss og følge med. Det kommer jo sommersalg på både Xbox og PlayStation, og sikkert på Switch også. Det tror jeg til og med det er igjen på Switch nå. Men jeg husker at det var noen som snakket om det. Snakket med. Mm. Så bare følg litt med. Det er mulig å gjøre ordentlig gode deals nå også. Hold på et. Jeg kan ta spørsmål til meg her fra Lars Magne Valen, som spør hva skal Frida gjøre nå som er ferdig utdannet? Blir det mer eller mindre å høre slash se av henne i podcastene og så videre? Og jeg har jo snakket litt mye nå om at nå har jeg fått min utdanning. Jeg har fått mastergrad. Jeg har blitt sivilingeniør. Jeg liker å si det, for det er litt sånn rart å si. Mm. Og jeg kan skjønne at folk er redde for at de får sinne. Da gjør jeg ikke. Jeg har fått meg jobb. Det er en sånn... spesielt å kalle det jobb. Jeg skal utdanne meg enda mer. Jeg har fått meg en stilling som doktorgradsstipendiat. Det vil si at om 4 år så har jeg doktorgrad i materialteknologi.
Jeg skal fortsette på samme prosjekt som jeg skrev master om, som jeg er kjempegira på. Jeg tror det blir kjempegøy. Men det gjør også at jeg har en veldig fri timeplan. Det er jo basically å bare være student i noen år til å få betalt. Så jeg fortsetter i podcasten, jeg fortsetter i streams, jeg fortsetter som anmelder, akkurat sånn som før. Men jeg vil nok sannsynligvis, når cirka på samme tidspunkt, om 4 år, så kommer nok jeg til å ha en pause, for da skal jeg skrive doktorgradsavhandlingen min. Men frem til da, dette er langt frem i tid. Jeg er langt frem i tid, Frida. Langt frem i tid. Så er jeg her fortsatt. Det er bare chill. Dere trenger ikke å være stresset med at jeg forsvinner, for da gjør jeg ikke. Nei, det er veldig, veldig bra. Det er bra. Det er bra for oss også, vet du, fordi det at du har en såpass fri greie nå, gjør jo at du kan fortsette her. Vi har fortsatt ikke råd til å ansette flere på heltid i selskapet vårt. Det var mye verre hvis du var ferdig med utdannelsen og måtte skaffe deg en jobb, sånn ute et sted. For hvis, ja, hvis du fikk liksom en godt gasjert jobb i et eller annet stort selskap som bruker utdannelsen din, ikke sant? Da hadde du jo ikke fått tid. Nei, og det er akkurat da. Sånn at egentlig så bare utsatte jeg, da jeg har gjort at jeg utsette da å bli voksen i en del år til. Så, det er lurt det. Ja, det er egentlig det. Gir oss litt tid til å tjene nok penger til å ansette deg også, så det er kjempebra. Ja, det var planen, skjønner du. Dette er en time limit. Mm. Nå må vi bare ordne opp. Vi må ha megabudget om 4 år. Nettopp. Så har Frida jobb. Jeg kan også si at hvis det er noen som hører på, som begynner på samme studie som jeg har gått nå, industriell kjemi og bioteknologi i Trondheim, og skal ha, og da får et labfag, så vil jeg være ansvarlig for å passe på dere på lab, for jeg har nemlig fått oppgave med å være vitenskapelig assistent og labansvarlig da. Ah, nice. Sånn at jeg skal bli deres labsjef. Ja, det er det gode hender, folkens. Ja, ja, så det er bare til å glede seg til. Hvis det er noen, nice. Hvis det er noen som hører på som skal begynne der. Jeg må bare veldig på dos, hvis vi kan ha en liten kutt her. Neste spørsmål her, trenger jeg litt hjelp fra Karl med? Vær så god. Ukens Sinfor. Man hører stadig om folk som skal for eksempel ikke spise sukker eller drikke brus i en måned. Hadde dere i Level Up klart å ha en spillefri måned? Det er litt interessant, for da har jeg nettopp hatt. Ikke sant? Jeg kan bekrefte at jeg lever og er oppegående etter å ha hatt en måned uten gaming. Mm. Dette var da spørsmålet fra Trond Borgersen. Jeg har også hatt spillefri måneder. Jeg nevnte jo tidligere, det har vært ekstremt stresset, det har vært mye, mye, mye jobb å spille og sånt. Greit å flatte litt ut, men det er ikke lett altså. Det er ikke sånn. Nei. Jeg tror den måneden jeg klippte mest av No Scope, da var det nesten ikke noen spilling. Så det er sånn, hvis jeg har et prosjekt å jobbe med, så er det null stress. Det er liksom noe annet å fylle tida med, fordi det er så mye av tida mi som er fylt av spill. Også på kvelden og fritida og sånt. Så det blir litt sånn, når jeg ikke har noe som jeg har lyst til å sette meg ned på fritida, så blir jeg litt sånn rastløs, og så blir det jo bare å kikke på Netflix eller et eller annet, liksom. Men, jeg merker at det spørs veldig hva setting jeg er i. Noen tidspunkt er det sånn at, nå har ikke jeg lyst til å spille noe. Jeg har, sånn rundt mars, litt før mars, da i februar, så hadde jeg flere veker der jeg ikke spilte noe, for jeg hadde på en måte ikke helt den. Jeg hadde ingenting, jeg hadde kjempelyst til å spille, og da klarte jeg aldri å sette meg ned med det. Mens andre tidspunkt så er det sånn, jeg må spille hele tiden. Jeg klarer ikke å gjøre noe annet enn å spille akkurat noe som jeg blir ferdig med, da, så jeg får komme videre. For eksempel med Persona 5 eller God of War og sånne ting, så blir jeg litt sånn støkk. Men jeg har et tidspunkt der jeg har ikke gamet på veldig lenge. Jeg hadde en fæl senebetennelse i andre klasse på videregående, der jeg ikke fikk lov til å game på et halvt år. Og da var et litt sånt vendepunkt for meg, faktisk. Fordi at før da så spilte jeg veldig, veldig, veldig mye. Det er en av de mest gaming-heavige periodene jeg har hatt i livet mitt. Da jeg spilte veldig mye Wii. Spilte hver dag mange, mange timer til dagen, og plutselig så måtte jeg bare stoppe. Da tok det ganske lang tid før jeg på en måte kom inn igjen i gaming. Og etter da så har jeg aldri hatt sånne så heavy gaming-perioder som jeg hadde før da. Det var egentlig litt interessant. Mm. Yes.
Ja. Alle er enige om at vi klarer helt fint å ikke spille over lengre tid. Ja, men litt av tingen også er at vi er ikke bare opptatt av spill. Og så er jeg veldig glad i film. Tidligere når jeg hadde mer overskudd, så er jeg ekstremt glad i å lese bøker. Lest utrolig mye bøker, ofte liksom en i uka. Det er lenge siden jeg har gjort det nå. Men også tv-serier, det er så utrolig mye bra tv-serier. Kan jeg bare få komme et lite stikk til Jostein i Ride Crew der? Kjør på. Ok. Han kom med en sånn Twitter-melding, hvor han skrev det at, det er ingenting. Ingenting, absolutt ingenting på TV som overgår historiefortellingen i wrestling på sitt beste. Ingenting, det er ingenting på TV som overgår det. Ingen av TV-seriene som er lagd som overgår historiefortellingen i wrestling. Da ble jeg kjent at jeg begynte å bli litt sånn der. Du kan jo ikke si det, Jostein. Det er jo ikke mulig å si det. Ikke i liksom, dag. Jeg fikk sånne bilder av liksom Tony Soprano og McNulty, og alle bare ser stygt på Kyle MacLachlan i Twin Peaks, ser stygt på Jostein der, liksom. Ja, altså, wrestling er jo, det er jo anime. Ja, det er jo det. Det er ikke noe galt med wrestling, og... Nei. Jeg tror til og med Jostein ligger litt i forkant der. Jeg tror wrestling kommer til å få en liten sånn her revival-ting, og så kommer det til å bli ganske hot da. Ja. Så jeg tror han ligger litt i forkant av den bølgen der, og forstår veldig godt at folk liker det. Det er bare, du kan ikke si at historiefortellingen i wrestling er bedre enn Breaking Bad og, ikke sant? Nei, alt det fantastiske som har kommet. Ja. Vi prøver å få Jostein med på en fremtidig podcast. Ja. Så da får vi ta en debatt. Ja. Det får vi nesten gjøre. Om hvor bra wrestling er. Kan ta opp i en ukens tema, bare sånn at dere kan... Ja, bare så vi kan ta det. Neida, men også, jeg mener ikke å disse verket, Jostein, for så vidt litt, mener jeg litt igjen, å disse Jostein. Men ikke, i hvert fall ikke wrestling, og det å like ting som ikke alle andre liker, og sånt, det er kjør på liksom, det er bare kult. Mm. Men vi lever liksom i golden age of television. Jeg klarer liksom ikke å akseptere. Nei, greit. Jeg er ferdig. Jeg var bare en liten vent. Ja. Den har du sittet inne med lenge. Ja, ja nei, jeg arresterte på det på Twitter også. Ja. Så. Nå har du fått lov til å uttrykke sinne litt til. Jeg sender videre ordet til dere. Har dere fått noen spørsmål dere har lyst til å ta opp i dag? Ja. Ja. Fordi jeg har jo merket at i Level Up Community så har det kommet en liten sånn der, et lite sånn gufs av hype. For Kingdom Hearts. Ja, det har det. Ja. Så jeg må jo utnytte det. Så jeg har to spørsmål om Kingdom Hearts, okay, som jeg tenkte jeg skulle svare på. Det første er fra Joachim Svensrø, skal vi se. På Patreon, han skriver: «Heisan, jeg ble så klar for å bli like hyped som Carl på Kingdom Hearts 3. Så nå har jeg endelig fått fingeren ut og begynt fra Kingdom Hearts 1. Er 30 timer ute i spillet og elsker det. Det er kult, fordi det første spillet er det som holder seg minst bra.» Men spørsmålet er, hvilken rekkefølge bør dette nå spilles i? Har spurt før, men husker ikke hvilken podcast, så siden dette er veldig aktuelt nå, så spør jeg igjen. Har kjøpt hele pakka som inkluderer Kingdom Hearts 3 også når det kommer på PS4? Ja, ok. Fordi det har kommet noe som heter Kingdom Hearts Complete, hvor du får med også Kingdom Hearts 3, så vidt jeg har skjønt. Oi, det er interessant. Så det er en pre-order av 3-eren, samtidig som du får resten. Hva er prisen på dette brunnet, holdt jeg på å si? Jeg tror det er 850 eller noe sånt. Ja. Hvis ikke det er mer. Men, men ja. Ja, så det er jo det er en hel komplett samling. Rekkefølgen. Det er litt sånn debatt rundt akkurat det, men jeg er i den campen som mener at du burde spille det i release-rekkefølge. Så du kan bare sjekke Wikipedia for å finne ut hvilket spill som kommer ut når, og så bare følge den oversikten. Det er noen som mener at den rekkefølgen de står i samlepakka, er den beste, men jeg er team release. Så det er da Kingdom Hearts 1, Chain of Memories, Kingdom Hearts 2, og det som da heter 358/2 Days, som er en film, så det er ikke et spill, det kan du bare se gjennom. Og så har du Birth by Sleep, etter det, som er et spill. Og så har du filmen Coded. Og så har du Kingdom Hearts Dream Drop Distance, som er på den andre pakka. Og så har du en film til du kan se hvis du vil, som også er på den. Og så har du den siste 0,2, som er i den nye pakka. Og da har du spilt alt. Men, det er også et spørsmål. Jeg bare fortsetter det. Ja, kjør på. Fra Espen Jodnes. Han sier:
Ja, jeg sitter og har vanvittig lyst til å hive meg på Kingdom Hearts 3, men jeg har rett og slett ikke tid til å spille gjennom alle spillene. Vet om en bra guide, helst på YouTube, så jeg slipper å lese, for å få med meg det nødvendige. Eventuelt har du vurdert å lage en. Takk for eventuelle tips. Det er en YouTube-kanal som heter Everglow, som har laget en Kingdom Hearts timeline-serie, hvor du tar hvor hele serien blir vist frem i kronologisk rekkefølge. Og det er jo en helt annen rekkefølge enn. Det begynner med mobilspillet, så det er ganske, ganske rar. Oh, ja. Mm. Det er også en ganske stor undertaking, fordi det er veldig mange episoder. Jeg tror det har kommet 33 episoder så langt, og de har så vidt begynt på det første spillet. I alle dager. Altså ikke det første spillet som blir tatt opp, men det første kronologisk, som Kingdom Hearts 1. Så det er tre spill før det. Jeg sitter jo bare og tenker på sånn, han vil jo ha en enkel måte å catche opp på dette her, og så gir du av fucking ja, et helt beste verset. Ja, så det er den lange. Svaret er vel at det finnes vel ikke noen enkel måte å catche seg opp med? Nei, det er vanskelig. Men det er sånn, hvis du har mye tid, kan du se på den. Jeg vil bare nevne den. Men du har også en video, som også er en time lang, men det er liksom, det er en time, som er fra gamle game trailers, som heter Kingdom Hearts Timeline, hvor de også går gjennom alle spill i serien. Litt mer overfladisk, men du får med deg en del. Og i tillegg så kommer det til å være med videoer. Jeg tror jeg hørte at det kommer til å være 3 timer med video på disken, eller med Kingdom Hearts 3, som forklarer alt som har skjedd frem til da. Da er lurt. Da er det er ikke dumt. Lurt. Det er veldig lurt. Men det er jo da 3 timer. Ja, ja. Så det er mye. Det er fortsatt innenfor. Mm. Så det mest komplette er å se den der Everglow-serien, eller så har du de to som backup. Forslag, Carl. Når den kommer, så tar vi en livestream med live commentary med folk som ikke har spilt Kingdom Hearts, altså, og deg da, meg for eksempel. Ja. Og så bare ser vi på det og kommenterer underveis. Ja, så kan vi pause når du har spørsmål. For eksempel. Ja, det blir kult. Ja, da blir det jo 6 timer stream dette her. Det gjør det. Men det blir vel kanskje stoppet ned av, ikke streamen kanskje, men vi får ikke legge ut på YouTube, det er bare cutscenes og... Ja, det er kanskje... Nei, vi får sjekke det ut. Ja, fordi filmene har vært litt copyright-problemer med. Kan vi ta med Jostein også da, som heller ikke er så glad i Kingdom Hearts? Ja, han må være med. Kult. Så, nei, det er en litt vanskelig serie å komme inn i, men det finnes måter å komme inn i det på. Det beste er å spille av selv. I release order, mener jeg. Ja. Så det. Yes, Rune, vær så god. Har du spørsmål? Ja, jeg har et spørsmål. Vi har snakket om det litt før, men i og med at det kommer og er et dagsaktuelt tema, så tok jeg det ut av nyhetsspalten og sparte det til dette. Og spørsmålet er fra Arve Nubdal på Patreon. Han sier først velkommen tilbake, Frida. Det er det mange som gjør, så det er hyggelig. Det gjelder er jo dette Verdens helseorganisasjons kategorisering av dataspillavhengighet som en sykdom. Og i siste utkast av da den nye ICD-klassifiseringen som han skriver, som skal opp til godkjenning neste år. Kan vi se, jeg kan ta litt av det han skriver. Dette har ført til masse kritikk fra flere organisasjoner innen dataspillmiljøet, hvor et av de største argumentene deres er at spill har en stor verdi, som blant annet terapi, rekreasjon, undervisning. Ja, jeg trenger ikke å ta resten, for det kommer til å speile litt tingene vi sier. Det er jo lett å gå litt i forsvarsposisjon når folk i frakk prøver å klassifisere det vi gjør som en sykdom. Men det er veldig viktig for meg å poengtere at det er ikke det de gjør. Og så har jeg vært på en del konferanser nå som handler om spillavhengighet, og i starten så var jeg sånn, hvorfor har dere det liksom? Blant annet så er jeg veldig uenig i det å klassifisere liksom antall timer og basere seg på det da, når man skal liksom si om en spiller er problemspiller eller avhengig eller ikke. Det har ikke noe med det å gjøre da. Det dette handler om er jo når spilling tar overhånd og tar kontroll over livet ditt, og det går ut over dine familiære relasjoner for eksempel, eller jobben din, eller søvn, eller mat, eller psykisk helse, hva som helst liksom. Når det tar over livet ditt, så er det kjempebra at det er en diagnose, og så at man kan lage behandling som er knyttet til det. Og jeg synes særlig disse konferansene som jeg har vært på, ofte liksom som en sånn motvekt da,
til alle de som skal snakke om spill som et problem, så har de blitt flinkere og flinkere til å understreke igjen og igjen at dette er ikke et stort problem. Dette gjelder liksom en promille av, eller i hvert fall en veldig liten prosentandel av de som er spillinteresserte, og av de som spiller mye. Så det er veldig få mennesker det gjelder, og da er vi inne på akkurat det samme helseutfordringene i andre områder, som alkohol eller diabetes, livsstilssykdommer, alle de tingene her, ikke sant? Dette er, det gjelder få mennesker, men de få menneskene det gjelder bør få den best mulige hjelp da, til å komme seg ut av det. Mm. Så sånn sett så er det kjempebra, så lenge det er det som er utgangspunktet til Verdens helseorganisasjon og til leger rundt omkring i verden, så er jeg all for it. Da synes jeg det er bra. Helt enig. Ja. Det betyr ikke at alle som liker spill blir klassifisert som avhengige. Det er viktig å ha den der den klassifiseringen, sånn at de som sliter får hjelp, og får den hjelpen de trenger. Og så er det også, tror jeg... Jeg ser ikke på gaming som noe dumt, bare for at du har fått den klassifiseringen. Ikke sant? Og så er det også i forskning, i nyere forskning på dette her, og det er massevis folk som gjør det, og det, grunnen til at det er så mange som gjør det er delvis fordi det er mye lettere å få støtte til den type forskningsprosjekter, ikke sant? Ja. Når man skal problematisere ting og lage litt sånn, ikke sant? Men det stadig flere også poengterer er jo at veldig stor andel av de som kan klassifiseres som spillavhengige, eller som har, man kan si det er en sykdom, de har jo andre problemer også. Om det er mobbing, eller om det er... familieforhold, sånne ting liksom, at kanskje spillingen blir en flukt da. Og det er jo også, det er jo der må man gå inn, ikke sant? Det er ikke nødvendigvis spillingen man skal få slutt på. Det er liksom å fikse de andre tingene som gjør at man ikke trenger å flykte inn i spillene for å føle at man har en meningsfull hverdag, ikke sant? Og så er det jo, det er noen, det er da de som har veldig, veldig lite peiling igjen, som ofte blander spillavhengighet og gamblingavhengighet, hvertfall av folk jeg har pratet med opp igjennom, litt sånn bekymret foreldre og sånn, at spill er like farlig som spillautomater, liksom. Og de også har godt av mer informasjon. Ja, så absolutt. Så det at det blir forsket på, og at folk blir mer informerte på det, det er jo bare bra. Det er også en av de store kritikkene jeg har hatt mot norsk forskning på dette området. Det er jo at de to tingene gjerne blir lømpa inn i samme haug, ikke sant? Ja, og de har jo ingenting til felles, med mindre du er hektet på et sånn gacha gambling-spill. Nei, det eneste er at de trigger litt av de samme tingene i hjernen. Da. Den der pleasure-tingen, om at man er på jakt etter noe, så får man det, og så får man den tilfredsstillelsen av å få det, og så er det den neste tingen. Ja, hvis det er sånn veldig lootbox-heavy, liksom, ja, eller, så kan det være noe av det samme. Det kan være overførbart til MMO-er og litt sånne ting også. Også sånn, man bør se litt på mekanikkene også. Også hvis man først skal prøve å liksom få folk til å ikke være avhengig av World of Warcraft, så bør man kikke litt på de mekanikkene der også. Ja. Men det er to forskjellige ting. Det er to forskjellige ting, og bør ikke være i samme diskusjon i hvert fall. Så, ja. Men flott. Hvis det er noen som trenger det, som får den hjelpen, relevant hjelp da. Og så kan alle de andre tingene få minst like mye oppmerksomhet, som han også nevner, med at spill blir brukt som terapi og alt mulig rart. Det er minst like viktig å få fram det. Og så håper jeg elever på skolen får lov å skrive om andre ting enn spillavhengighet og vold i spill. Ikke sant? Det hadde vært en fin ting. Det hadde vært bra. Det opplevde sjelden jeg. Til og med på spilldesign skole, så måtte jeg skrive om spillavhengighet. Wow. Ikke sant? Det, nei. Nei. Jeg hadde jo sprengt alle skalaer. Først så sitter jeg på jobben og spiller, og så legger jeg ungene, og så setter jeg meg ned og spiller. Ja, ja. Det blir noen timer. For utforstående så er vi problemspillere alle sammen. Å ja, å ja. Oh, ja. Skikkelig, skikkelig bad, faktisk. Ja, jeg står på hjørnet og selger spill. Jeg er sånn frakk. Ikke sant? Ja. Men da, hadde dere noen flere, hadde vi flere mer spørsmål, Rune? Nei. Nei. Det er flere ting vi kunne ha svart på, men jeg må få i stedet med litt mat, og så ta den med til tannlegen. Ja. Lykke til, Sam. Ja, det går nok bra. Han har jo fortsatt bare tenner han skal miste, så skulle det være noen problemer der, så går det bra. Da er han ulstress. Men da tror jeg egentlig vi tar rundt av. Det blir jo siste ordinære podcast før vi tar sommerferie, så er vi tilbake igjen i
Ja, nå blir det da. Starten av august. Starten av august, jeg er tilbake igjen. Første vek i august. Yes. Da er en fredag 3. august er vi tilbake igjen, sannsynligvis. Så kommer det litt innhold underveis i ferien. Jeg vet ikke helt hvor mye jeg får tid til å lage. Jeg håper jeg kan få tid til å lage et innslag eller to. Men da får vi se litt an. Nei, jeg tror folk skjønner at man har behov for litt ferie også. Ja, for jeg trenger ferien i år. Det er litt sånn. Ja. Men vi ser an. Vi kommer i hvert fall uansett sterkt, sterkt tilbake i august. Og så kommer jo Desukon-episode neste vek. Jeg kan love folk en bra høst også. Høsten blir det litt bra. Ja. Høsten blir bra. Ja. Og så har vi har vært litt flinkere i år, føler jeg, til å lage ting til juli enn vi var i fjor. Så det kommer Soulmates hele juli. Ja. Det kommer, håper jeg, kosekveld. I hvert fall litt av juli, kanskje hele. Litt, kommer litt an på hva vi rekker å filme på fredag. Og så vet jeg at Nick jobber med en anmeldelse, der han er veldig negativ. Ja, stemmer da. Og ja, det gleder jeg meg til, for jeg har fortsatt ikke sett en skikkelig sånn sur anmeldelse fra Nick. Nei. Nei. Så det kan bli spennende. Hmm. Så det kommer ting. Det kommer ting. Det gjør det. Dere blir ikke helt starved for level up innhold. Neida. Nei. Så kan vi jo se. Kanskje det blir noen ekstra bonus streams. Kanskje det blir noen ekstra podcasting. Vi skal ikke love noe der, men vi kan se hva. Ja, vi kan også si at det er ikke planlagt ordinær onsdag streamer. Men vi får se hva som skjer. Plutselig, vet du, så er jeg hjemme alene noen dager etter at No Man's Sky har kommet ut. Ja. For eksempel. Da skrur jeg gjerne på streamen også. Jeg skulle til å si at vi kunne tatt og streame Mario Party, men så innser jeg at vi har hverken en datamaskin på hytta eller internett, så det var litt vanskelig å få til. Men ja, det var et... Tanken var god, Frida. Tanken ja, var god. Da synes jeg jo ikke. Var det. Men da tror jeg egentlig vi må først... vi må starte avslutningen i podcasten med å takke våre kjære Patreon-backere. Tusen takk. Dere er fantastiske folk. We love you. Ja, vi kunne absolutt ikke klart oss uten dere. Hallo, vi har jo holdt på i... 2,5 år som indie. Ganske sterkt. Ja. Så tusen takk til alle dere. Jeg vet ikke om dere har sagt det, men jeg, bare som jeg har gjort det, tusen takk til alle som joiner oss på Patreon under E3. Det var jo veldig, veldig kjekt å se. Det var det. Det var kjempehyggelig. Den Patreon-notification-greia funket bra, altså. Yes. Ja, det gjorde den. Vi har fått et par nye på Patreon hver stream nå. Ja. Det er veldig, veldig kjekt. Så da får jeg egentlig bare takke for oss. Takk for at du hørte på denne episoden av Level Backup. Og så snakkes vi igjen etter sommeren. Ja, sånn blir det. August. Yes. Oh yeah. Og neste uke. Og neste uke. Og neste uke. Og litt sånn innimellom. Og kanskje litt innimellom. Ja.